Så hvordan har dere forberedt dere til denne dagen? I dag så har vi stått opp ganske tidlig. Vi har kommet hit, øvd på ting vi skal gjøre. For eksempel som sanger, demonstrasjoner. Så. Hva har dere lært om årets fredsprisvinner? Vi har lært at Narges Mohammadi er en veldig modig kvinne som har kjempet for kvinners rettigheter i Iran. Og hun har blitt arrestert over 13 ganger og stopper fortsatt ikke. Og nå er hun i fengsel og fortsatt kjemper for kvinners rettigheter i Iran.